Først gikk vi og fant sånne der klær. Utebukse og jakke og en lue. Vi måtte ha moteriktige klær. Disse klærne har vi fått lånt av butikken. Ja, jeg vet egentlig ikke. En slags seler som skal ha på meg. Altså, den ser jo litt sånn... Ja, fin, må jeg si da. Siden kan hende at hun damer hører oss. Ja, ja. Skal den lue den? Ja. I går så rygget vi den opp på plata her i snøen. No problem, altså. Det pleier å være tricky når du har sånn sukkersnø som vi hadde i går. Ikke noe problem. Det er lett å skjønne hvorfor den bilen er verdens beste elbil. Slipp den ut da. Det som var litt problem da, at bak dørene hadde barnesikring, så vi slet litt. Og så måtte vi øve på å gå ut av bilen og hente skiene og gå bortover. Og så måtte vi filme, eller pappa filme fra forskjellige vinkler. Si at det var kjempegøy. Det er kjempegøy.